Biokulldoseringen er først og fremst regulert av forskrift for organisk gjødselvarer, som sier hvor mye av et organisk materiale kan spres på jordet basert på innhold av tungmetallet. Derfor er det lurt å sjekke hvor mye tungmetallet det innehar før man tar det i bruk eller kjøper biokull. Biokull har lavt innhold av tungmetallet, så vil neste trinn for å beregne biokulldoseringen være innhold av fosfor. Forskrift om organisk gjødselvare tilsier at man ikke skal påføre mer næringsstoffer til jorda enn plantene har behov for. Dette er fordi overskuddet av fosfor og nitrogen kan vaskes bort fra jorda ved høy nedbør og ende opp i vassdraget og skape miljøproblemer. Biokull er vanligvis lav på nitrogen, og hvis store mengder fersk biokull er tilført jord, kan det føre til nitrogenmangel i plantene, fordi fersk biokull vil konkurrere med planterøtter for nitrogen. Hvis man vil unngå dette, så anbefaler vi at man bløtlegger eller lader biokull i en næringsrik væske. For eksempel bløtgjødsel, biorest eller oppløst mineralgjødsel, før man tilsetter biokull til jord. Man kan også tilsette biokull til en komposthaug, hvor det da trekker til seg næringsstoffer som har blitt frigjort fra organisk materiale under hurtig nedbrytning.